Takk for det, og velkommen til Trøndekviss fra Egon Restauranten i tuppen av Tyholtårnet her i Trondheim. Og velkommen også til deltakerne Kurt Kalle og Robert Melhus. Tusen takk for det, hyggelig å komme. En kort applaus, takk. Nok applaus. Første spørsmål. Hva slags type musikk er det vi trøndere er best kjent for? Vent, dere skal få noen alternativer først. Er det trønderpop? Er det trønderrock? Er det trønderjazz? Trønderdisco? Trønderblues? Trønderopera? Trønderhiphop? Eller er det trønderheismusikk? Jeg tror ikke vi får flere av karakterene. Det var nesten for et svar fra deg, gutten. Gå for trønderblues. Nei, det er selvsagt trønderrock. Ja, trønderrock var rett, og dermed får du første poeng, Robert Melhus. Nok applaus. Robert Melhus, han leder med et poeng, og her kommer spørsmål nummer 2 i trønderkvesen fra tuppen til Tyholtårnet. Slutt nå klapp nå for helsekem. Hva for slags bart er det vi trøndere er allmest glad i? Er det melkebart, hitlerbart, snurrebart, pubertetsbart, trøndebart, løsbart, umiddelbart, eller brukbart, eller underbart? Også kjent som skjegg. Skitvanskelig, da får vi nesten få et svar fra deltakeren. Jeg svarer for løsbart. Ja, det er nok ikke rett, så slapp nå med den applausen da. Jeg sier for trøndebart. Ja, det er aldeles rett. Ja! Applaus! Nei, men da er det i hvert fall uansett poeng til en Kurt Kolle, og stillingen er 1-1 før finalespørsmålet. Og jeg spør, hva for slags kjøttpålegg liker trøndefår ifra Grilstad? Det er faktisk rett det, så. Men du kom med svaret før jeg fikk lest opp alternativene mine. Derfor må vi diskvalifisere Kurt Kolle. Asje, smell langt opp i rettet av resten min, du. Og dermed vinner han i dagens trøndekvist, Robert Melhus. Gratulerer. Ja, mange slags takk. Får jeg prøve, så? Ja, du får en skål med spaghetti carbonara fra Egon Restauranten her i Tyholtårnet. Jeg elsker sånn der spaghetti carbonara, så. Applaus for han, Robert. Nok. Trøndekvisten er over for i dag. Takk for meg, og ha det bra. Ha det bra! Ha det bra! Nok.